Nå skal vi gjøre en øvelse som heter dips. Vi skal gjøre dipsen i ringa. Dips er en fin øvelse som da går på forsiden på bryst, det går på forsiden skulder, så går den på triceps. I tillegg så er den litt mer ustabiliserende, siden vi tar den i ringa i stedet for i vanlig dipsstativ. Du skal hoppe opp, hold bena helt strak, kommer kontrollert ned og skyver rett opp igjen. Kommer rett ned og skyver rett opp igjen.